Boom, sigga, boom, sigga, boom, sigga, boom. Take your body to the maximum. En stor glede i Faderen, Sønnen og den hellige ånd og Petsons navn. Men er det ikke egentlig, Manchu, helt fryktelig galt at kvinnen skal være hjemme? Du vet jo at det er obligatorisk, Sonja, jeg skal bare treffe.